happiest Christmas tree. Ho, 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 hee, hee, hee. Someone came and they found me. Woo-hoo! Took me home and fed. Oh, I'm the happiest Christmas tree. Ho, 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 hee, hee, hee. Look how pretty they dress me. Mine damer og herrer, dette er bare helt nytt. Morten Eriksson skinner i natt. Mine damer og herrer, Morten Eriksson, the Christmas tree! Kan jeg gå nå? Ja, det kan du. Takk. Hysen? I dag så kan dere bare kalle meg for Alfhild. For det er, ja, ja, det er det navnet som jeg har fått fra NAV. Så det er, ja. Skikkelig gøy for meg. Skikkelig bra jobb i Ola, liksom. Ja. Takk for det! Hun har blåsa før. Ok, det som da er poeng, det som er poeng, er at vi spiller en... Ja. Ok. Vi kan bare vente til du er ferdig, vet du. Gud, så gammel du er blitt. Ja. Er det noe jeg skal klære med? Nei, helst ikke, for jeg har sett det før, så det går greit. Ja. Stein Lindland, vet du. Herregud, det var fryktelig hyggelig sist vi treftes. Å, den hofta er altså så vond. Der, ja. Gud, sist vi treffte Stein, vet du, når du spanderte på meg en hel øye med drinker nede i baren der. Det var veldig hyggelig. Du pratet voldsomt mye om deg selv, men det gikk greit for min del. Og så har du da Michael Jackson, som jeg mener synger «Your burgers are the best». Hør på denne. Så må jeg opp pipa igjen. Hvor lang tid har jeg på det? 0,03 sekunder på hver husstand. Åh, good night, altså. Det er jo helt håpløst. Og ikke nok med det, da. Men de driver jo og ødelegger opplegget for meg også, ikke sant? Ja, da driver folk og installerer varmepumper. Hvordan i all verden skal jeg få gjort en anstendig entré via ei varmepumpe? Så tatt vi sånn røde til teppe, vet du, og greier som vi satt på og pikk. Nick Kurva var med, og det var veldig hyggelig. Så sitter vi der og drikker champagne og spiser jordbær på de merkeligste måter. Og så går sola ned, vet du, og så kom månen frem, og da ble han altså så ivrig. Så reiser Tom seg opp og river av seg alle klærne, vet du. Så løper han rundt bestemor, ja, ikke rundt meg altså, men rundt det der bestemor-greia der. Og styrer og steller splitter nagen i ham. Og det er da jeg sitter helt for meg selv på det teppet og tenker, Svanhild, ta det helt med ro. De sier jo at det er ikke størrelsen det kommer an på. Ja. I believe the hot dogs will go on.